Det har blitt lørdagskveld igjen. Velkommen til Kabelen og RTVs reprisehelg. Vi har, som nevnt i går, tekniske problemer og må derfor denne helgen bare avvise repriser. Men vi er tilbake igjen på tirsdag med nye programmer. Men først nå reprise kulturelle alibi. Hei, og velkommen til en ny utgave av Det kulturelle alibi. I kveld har vi klart for dere den endelige versjonen av en presentasjon av åpning av nytt galleri og åpning av en ny separatutstilling på Kunstnersenteret på Nytorget. Kunstnerens navn er Bente Eie. Utstillingen dreier seg om teppevev og strikkede tekstiler. Det var hennes første utstilling, og noen av de strikkede tekstilene ble vist fram i en slags motoppvisning, og modellene som ble brukt het Liv Giske Andersen. I forbindelse med åpningen av nytt galleri holdt Harald Hermansen og Roar Haaland hver sin liten tale som de har tatt med i programmet. Vær så god. Rogaland Kunstsenter på Nytorget har to gallerier. Galleri BKSR for billedkunst og Galleri NK for kunsthåndverk. Disse to galleriene har en tid delt et og samme lokale i kunstsenterets andre etasje, men i dag, torsdag 23. januar, er det offisiell åpning av Galleri NKs nye lokaler i kunstsenterets tredje etasje. Dette er utstillingslokaler som for en stor del er gjort mulig høyere dugnadsarbeid av kunstnerne selv. Samtidig er det åpning av utstillingssesongen, og en tekstilutstilling av Bente Eide er den første separatutstillingen denne sesongen. Ja, det er ikke bare voksne som har det morsomt, trivelig på kunstutstillingen som du ser. Den offisielle åpningen av lokalene ble foretatt av fylkeskultursjef Roald Haaland, og utstillingssesongen blir åpnet av kommunaldirektør Harald Hermansen. På vegne av Rogaland Kunstnersenter så ønsker jeg alle hjertelig velkommen til oss og til oppstarting på et nytt og spennende utstillingsår. Spesielt velkommen til vår nye kommunaldirektør Harald Hermansen og fylkeskultursjef Roald Haaland, og ikke minst til årets første utstiller Bente Eie. Dette med å bygge et kunstnersenter i Stavanger var en av de første sakene som jeg fikk som fylkeskultursjef en gang langt tilbake i 70-årene. Og man kan vel si at dette er bygd ut etter de små skritts strategi. Det har stadig kommet til nye lokaler, og derfor har det også vært en del åpninger slik som dette fremover. Kunstnerne har selvsagt vært utålmodige i denne prosessen. Det har jo som sagt gått ganske mange år, og det har de jo all grunn til å være utålmodige. De har ikke bare rett til å være utålmodige, men det er vel nærmest en plikt for kunstnere å være utålmodige og stå på. Og det mange skjer i sjøen har det vært opp gjennom året. Nå tør jeg vel kanskje si at fylkeskommunen kanskje ikke har vært den største bremseklossen, selv om vi kanskje har vært med å bremse med opp. Men jeg tror jeg tør si at vi ikke har vært den som har bremset mest. Det har vel også blitt en diskusjon etter hvert om kunstnersenterets funksjon og så videre. Jeg skal ikke komme inn på det her. Det skaper jo ofte kraftige diskusjoner i kunstnerkretser, uansett hva man diskuterer. Kunstnere er engasjert, og det er på så vidt også et positivt trekk. Enig eller ikke enig om den videre utviklingen av kunstnersenteret, så tror jeg i alle fall vi skal slå fast at politikere og byråkrater i fylkeskommunen, og sikkert også i Stavanger kommune,
de har de samme mål med senteret som kunstnerne. Målet og ønskene, de er de samme, og da burde det komme noe godt ut av det, selv om man kanskje er litt uenig om veien. Rogaland Kunstnersenteret har i forbindelse med åpningen av dette påpekt en del fordeler som også Berit Vatne var inne på. De har sagt at visningstiden kan utvides, publikum kan møte to utstillinger, og en kan vise kunsthåndverk for salg på samme måte som billedkunst. Og det er klart at denne kampen mellom kunsthåndverkere og billedkunstnere, det har jo vært noe som har gått igjen her. Jeg håper at dette på en måte er fullføringen av et fornuftig samarbeid mellom disse to grupper. Bygningen i seg selv legger nå til rette for det, og det burde da på mange måter være sluttføringen av også det samarbeidet som jeg håper da vil fungere godt i fremtiden. Det er klart at fra fylkeskommunens side, så en kanskje først og fremst opptatt av dette senterets regionale virksomhet, og i hva grad det fungerer også for resten av fylket. Og det er jo det som er utgangspunktet for fylkeskommunal støtte. Og det er også delvis utgangspunktet for den statlige støtte. Og da kan en selvfølgelig bli noe redd når det da utvikler seg stadig nye utstillingslokaler i Stavanger. Jeg håper ikke at det er resultatet av dette vil bli en stadig mer konsentrert virksomhet om lokalene her, og mindre om fylket for øvrig. Da er jeg redd for at kanskje den tråden som fylkeskommunen måtte ha til dette senteret vil bli noe tynnere. Så med denne lille advarselen så vil jeg ønske lykke til med de nye lokalene her. Ønske lykke til med senteret i sin helhet, og håpe at dette har brakt både billedkunsten i fylket og forholdene for kunstnerne enda et skritt fremover. Gratulerer med dagen. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme, og at den første utstillingen jeg fikk lov å åpne var her i nye lokaler. Jeg synes dere har vært veldig heldige med lokalene. Det er utrolig han har fått ut av disse rommene. Så får dere heller diskutere den trappen og hvordan den er i forhold til romvirkningen og sånt noe videre. Jeg vil gjerne si noen få ord om både kunstnernes plass, sånn som jeg ser det, og kulturens plass innenfor vårt samfunn. Og litt om det samspillet som bør og må foregå imellom den funksjonen jeg skal utøve og den funksjonen som dere utøver. Fordi vi står inne i en uhyre spennende tidsepoke nå. En tidsepoke som helt tydelig er med på å forsterke kunstens og kulturens plass i samfunnet. Men det kommer ikke av seg selv. Det har skjedd noe de siste årene. Jeg føler at det begynner å bli en langt større forståelse i samfunnet for kulturvirksomhet og kunstnersvirksomhet, også her. Og jeg har i den tiden jeg har jobbet innenfor kultursektoren følt at man har jobbet veldig mye motvind. Det har vært tungt, det har vært vanskelig, det har skjedd mye, men veldig mye har skjedd ved kamp, og en også fortvilt kamp. Og en har vært igjennom en periode hvor de kommunale budsjetter, dette gjelder ikke bare kultursektoren, men det gjelder hele samfunnssektoren, har gått igjennom en slankingsprosess. Problemet har vært at det i stor utstrekning har gått ut over en allerede svak sektor, nemlig kultursektoren. Den har dermed lett kunnet bli skadelidende. Jeg synes at den har kommet igjennom dette på en fin og grei måte. Men nå synes jeg at vi må prøve å komme på offensiven, komme fremover. Det kan ikke bli mindre enn hva det har vært nå. Alt ligger til rette for å sette i gang. Men da er det vesentlig at vi går sammen når vi gjør det. At en bygger opp samarbeidsformer som gjør at en synliggjør kunsten. I Stavanger har det vært snakket veldig mye om kultur, men veldig lite om kunst i realiteten. Kultur har i stor utstrekning blitt definert som en fritidssak, mens kunstnerne kanskje ikke i tilstrekkelig grad har blitt tatt på alvor som det de er.
nemlig bærere av nye ideer. Og hvis det er noe dette samfunnet trenger, så er det nye ideer. Så er det kreativitet. Hvis vi skal komme noen vei, og næringspolitisk, så er det vesentlig at samfunnet har det overskuddet som kunsten kan gi. Ellers så kommer ingen vei. Med andre ord, en satsning på kunst vil være, etter mine begreper, et næringspolitisk tiltak for å få Norge på beina. Men vi kommer ingen vei hvis vi ikke får forståelse for disse tingene innenfor de menneskene som bestemmer. Så jeg som leder for denne kommunalavdelingen som skal stelle med disse tingene, vi trenger støtte. Vi trenger opinionspåvirkning. Og er det noe dere som kunstnere skal gjøre, så er det forsyne meg å bedrive opinionspåvirkning. Få synliggjort dere selv. Få synliggjort hva kunsten betyr. Og nå har dere en enorm mulighet, eller en bedre mulighet, med disse lokalene. Og se dere rundt. Se denne fargegleden, denne livsgleden som kommer ut av bare det som henger her. Du er nødt til å bli glad når en kommer i et sånt rom og ser disse tekstilene som henger her. Jeg synes det er veldig fint at når en først skal åpne en sesong, at en åpner med en tekstilkunstner som bruker farven så flott som en ser her. Og for øvrig så er jeg veldig begeistret for det sesongprogrammet som er lagt. Spesielt dette også, at den har gått inn i andre kunstneres ytringsformer. Denne spekulum-affæren som kom i mai. Her gjør en noe viktig. En lar ulike kunstarter spille med hverandre og mot hverandre og skape noe i fellesskap. Hvis vi kan lære det, for også innenfor denne lille sektoren, så er en jo veldig opptatt av å slåss mot hverandre i stedet for med hverandre. Og denne spekulum-saken er en viktig sak, og denne inngår som en del av virksomheten. Så til lykke med dagen, til lykke med en ny og veldig spennende sesong, og Bente Øie, til lykke med ditt videre arbeid. Personlig så ble jeg jo veldig glad når jeg fikk se dette, Arne. For meg ga det veldig mye, og jeg håper at du får det du bør få i forbindelse med denne utstillingen, nemlig anerkjennelse. Tusen takk, og vær så god og lykke til. Jeg lurer på om noen som har lagt merke til det, at det har vært sol i to dager nå. Det er fordi at Bente har kommet hit med farvene sine. Og fordi vi har åpnet nye lokaler, tror jeg. Det har tatt noen år for Bente Eier å komme til den første debututstillingen som separatutstiller. Du har vært i aktivitet lenge, men det kan jeg i hvert fall si at Bente Eier, hun er en allsidig person. Hun har gjort mye. Men hun avsluttet diplomoppgaven sin ved Kunsthåndverksskolen i fjor. Så nå er det på ordentlig, ikke sant, Vei? Gratulerer deg en gang til, og håper at du vinner stor lykke i Stavanger. Jeg vet forresten at du gjør det. Vi hadde en liten tradisjon nede i galleri BKFR, kombinert med galleri NK, nemlig at vi tre jentene som jobbet her nede alltid ga tre roser til utstillerne, og den skal vi fortsette med her oppe, altså. Så du får tre roser fra oss tre, fra Berit, Adi og meg. Og gratulerer med dagen, og lykke til! Tusen takk. Bente Øie, dette er din debututstilling som separatutstiller, samtidig som det er galleri NKs første utstilling i nye lokaler. Og du har som kunsthåndverker, har du valgt strikkede tekstiler og billedvev som uttrykksform. Er dette et bevisst valg? Jeg startet først med strikking for 10 år siden, og har gått på skole de siste 5 årene, hvor jeg har arbeidet mer med bilde og tegning, og har hele tiden dratt nytte av det jeg har jobbet med i de strikkede tekstilene, spesielt når det gjelder farve. Det bruker jeg ofte som småskisser for å jobbe videre med store bilder. Bildene er temaet kvinner, først og fremst. De strikkede tekstilene er jo egentlig både til menn og kvinner, da. Men akkurat i denne utstillingen så har jeg bestemt meg for å ta kvinner som hovedmotiv, da. I de strikkede tekstilene så lurte jeg på når jeg så det, bruker du fargen på en bevisst måte, da? Ja, det er jo bevisst. Og jeg har veldig sterkt forhold til fargen. Jeg bruker det som hovedutviklingsmiddel. Og
vi innenfor fargen så har du noe som heter komplementære farger, og det er farger som virker motsatt av hverandre, altså de spriter hverandre veldig opp. Jeg jobber veldig mye med de feltene komplementærfarger mot hverandre, og nabofarger som ligger helt inntil hverandre for å lage spenninger. Og det blir så spennende, det er veldig morsomt å jobbe med det, fordi jeg hele tiden måtte forholde meg til nye problemstillinger, og det blir liksom aldri senil av dette her. Det er kanskje ikke så pent sagt, men... Du fortåler det. Ja, ja, man blir ikke... Du lever veldig i det. Jeg føler det i hvert fall. Det var en ting jeg ble litt kjærlig på når jeg så disse store bildebrevene dine. Er ikke bildebrevene en veldig tidskrevende måte om kunstner å uttrykke seg på? Jo, absolutt. Så jeg husker jeg levde jo tidligere plate og gikk over til strikking fordi at det passet meg rett og slett ikke rent som temperamentsmessig. Så når jeg strikker så kunne jeg både få klarere farger og hvit fortere. Så det har vært en veldig lang prosess å komme dit og at jeg kan sitte stille i en bildebrev. Men det som skjer er jo også at jeg lager ganske løse skisser, men og har fargen jobber jeg med i veven, og ja, linjene er klare, men ellers så dikter jeg mye i veven. Og det synes jeg er en veldig, veldig fin måte å jobbe med bildeveven på. Dessuten så har jeg valgt en kvalitet som går en del raskere enn i helt utskiftet. Når jeg går på kunstutstillinger, det blir alltid nysgjerrig på hvilket er det et arbeid kunstneren spesielt var veldig fornøyd med, som vi har ikke sett forhold til. Jeg vet det kanskje er et litt vanskelig spørsmål, men jeg må nesten spørre. Så det er som du har alltid et veldig sterkt forhold til det du holder på med akkurat her og nå. Men for meg så er jo Venus fra Vålerenga, det er et slags gjennombrudd i både dette med at det er så stort, det er en lekende, sensuell kvinne som ligger og smiler og har det veldig godt med seg selv og med verden. Og sånn, for meg personlig så er det veldig godt å se den igjen og igjen. Så jeg vil peke på det som det største og nærmeste arbeidet. Ja, og dermed sier jeg takk til Bente Eie, og takk for at du var så sporty og stilte opp for oss. Takk skal du ha. Her kommer den grønne av de fire like modellene. Og da får du en hattelue. Og du kan også knytte dem opp. Og da får du en nisselue. Her har vi da en kjole. Kjolegenser. Og her har vi da en oppknyttet nisselue. Så kommer modell nummer to av genser med sidefelt. Den grønnblå. Her har vi poncho med hatt.
Utstillingen holder åpent helt frem til 13. februar, og den er absolutt verdt et besøk. Det var Det kulturelle alibi i reprise, altså. Teknisk feil i årsaken denne her utrolige reprisekjøret. Her kommer det noen nye bilder. Det er fra en MCAR-utstilling som pågår akkurat nå, og kanskje bildene vil få noen til å stikke ut en tur.